Det jo sånn at tankekjør, overtenking, grubling og bekymringer, det noe de fleste kan svare ja på, tenker jeg. Enten en av delene, eller alle tingene. Det noe vi opplever alle. Ja, disse skal nå forskes på, for å se om de finner en metode som kan hjelpe dem som sliter med dette her. Og da må jeg si god morgen og velkommen til oss, Karl Rikard Villanger. Du tar en master på det psykologiske fakultetet ved UiB, og så har du også med deg prosjektleder Stefan Kölsch. Velkommen til oss. Tusen takk. Tusen takk. Vi kan jo starte med det, Karl Rikard. Altså for meg så virker dette her som ting de fleste kan kjenne på. Det sånn? Ja, det det du kan kalle tankevandring i hvert fall, det ganske vanlig. Altså, det en studie som ble gjort i sånn cirka 2010, veldig kjent, av Killingsworth og kollegaer. De fant ut at vi bruker cirka 50% av tiden vår på tankevandring. Men, 50%? Ja, Oi! Men cirka 25% av de tankene negative. Så det noen som tenker litt mer negativt enn andre, så det kan bli problemer av det da. Så, ja. Og når dere setter i gang det prosjektet her, så legger dere litt annet i tankekjør, overtenking og grubling enn det vi aldri med i hverdagen? Ja, altså grubling kanskje litt mer negativt ladet enn tankevandring generelt. Det altså sånn vi definerer det i litteraturen, i forskningen. Og ja, grubling på en måte negativ for tankevandring. At det veldig ofte fokusert på deg selv, veldig ofte repetitivt, veldig ofte at det kommer veldig ofte tilbake igjen repetitivt, veldig ofte at det skjer når det først har begynt med tankene. Da. Så dere vil egentlig nå prøve å finne ut noe som kan virke på de som sliter ordentlig med det? Ja. Men mange gjør det jo, og det usunt for helsen vår. Så vi har masse studier nå som viser at konstant negative tanker, tankesløyfer, grubling ikke bare ikke god for å føle oss lykkelig, men også for helsen vår. Og derfor det viktig å lære å dele med sånne negative tankesløyfer, negative grubling og så videre. Hvor var ideen til denne studien kom fra da? Altså, det var egentlig en pilotstudie startet av veilederen min og en forskningsassistent, Emily Haga. De rett og slett begynte på det å se hva har vi. De prøvde å sammenligne ulike metoder for å behandle grubling. Så tok jeg rett og slett over det prosjektet som min master og la til rett og slett hjernemålinger før og etter studien. Så da har vi litt flere måter å måle, skal vi si, effekten av behandlingene på. Da. Ja, for sånne hjernemålinger, hva det du kan finne ut av det her? Altså det vi gjør i våre hjernemålinger, det at vi har en sånn fokusoppgave de utfører. Og tanken bak der egentlig at hvis de mister fokus, så det en indikasjon på at de kan ha begynt å tankevandre. Så hvis de viser at de har blitt bedre til å fokusere over i løpet av studien, så kan vi anta at behandlingen hadde en effekt på tankevandring. For man kan se det i hjernen, at nå vandrer tankene litt? Ja, spesielt kan man det også si i vurderinger av deltakerne, ikke sant? Ja, man kan også se det på, man kan se det i hjernen, det i hvert fall en av måtene vi måler det på, men det også i løpet av studien, studien går over 1 måned, og da utfører deltakerne diverse sånne spørreskjemaer som kommer daglig på mobilen deres. Og da kan de måle, eller de gir oss målinger på hvor mye tanker de egentlig opplever i løpet av en dag. Så det jo egentlig ganske kult at du kan måle det i dagliglivet også. Men dere har delt opp i 3 grupper. Hva de forskjellige gruppene skal gjennom? Jo, vi har 2 grupper. 2 av gruppene bruker hver sin behandlingsmetode for disse grublende tankene. Den 3. gruppen en passiv kontrollgruppe. De skal rett og slett bare svare på spørsmål via den, der de svarer på disse daglige spørreskjemaene. Og den ene metoden, det en sånn musikkbasert metode som også har en sånn mindfulness-komponent, kan man kalle det veldig generelt. Det handler egentlig bare om å være til stede og fokusert i musikken. Og hver av lytterne kan bruke den, hvis man vil. Ja, hvordan da? Men hva sa du nå egentlig?
hver kan bruke den, så det er veldig enkelt. Ikke bare lytt til musikken, men engasjere deg selv litt med musikk. For eksempel puste ut og puste inn med takten av musikk, mens du for eksempel teller slagene, pulsen av musikk, så 1, 2, 3, 1, 2, 3, og så videre. Eller tapp med fingrene, med foten, bob med hodet ditt, og så videre. Så bare engasjer deg selv i musikk. Musikk attraherer fokusen, og det hjelper oss å skifte fokus fra grubling til musikk. Og det gjør oss lykkeligere. Så en gruppe skal da bruke musikk, en annen gruppe skal bruke en app da? Ja, det er altså en app som da gir deg ulike prinsipper og teknikker og øvelser for å håndtere grubling. Så det er en litt annen metode, men vi sammenligner da rett og slett de to, og vi sammenligner da passekontrollgruppen mot hverandre. Ja, men dere er godt i gang. Når får vi noe resultat? Vi har veldig preliminære eller tidlige resultater da. Men vi kan ikke si helt sikkert ennå, men vi ser at det er en effekt av å være med i studien. Altså det er en ganske stor effekt av å være med i studien, men vi kan ikke si så mye om forskjellen mellom gruppene ennå. Det er litt for tidlig. Men hvis de resultatene vi har nå stemmer, hvis det peker i den retningen det ser ut til å peke til, så ser det ut som at i hvert fall musikkgruppen og den app-gruppen har en god effekt. Akkurat. Men vi vet ikke ennå. Sterk effekt, faktisk. Tune Your Mind-studien heter det. Kan bare søke det opp og lese mer om hva det går i, så får vi nok resultatene etter hvert. Absolutt. Karl Rikard og Stefan, tusen takk for at dere kom i studio. Tusen takk. Takk for oss.